Hjertelig heter Stine, og da skal jeg forsøke å si noe. Velkommen til Holdtopp og til Enbart Historielags temamøte. Det har jo vært den store 18-20-feiringen i år, men det er jo flere ting som kan feires. Og Alf Prøysen var en kjent mann. Han ble født for 100 år siden. Og Erik Bye, likeså veldig kjent og kjær. Han døde for 10 år siden. Derfor er dagens program kalt Prøysen og Bye i 110. Og til det så har vi fått disse... I annonsen så sto det de glade trubadurer, for det var så mange navn, så jeg måtte fortsette det litt. Unnskyld. Her er jo da virkelig folksentret, og det er jo veldig bra. Disse trubadurene våre, de skal kjøre program i to omganger. Vi tar en pause, og da sender vi rundt til loddsalg, 10 kroner loddet, eller 10 kroner for en sånn året, ja. Og kaffespleisen, som er 40 kroner. Det går rundt da. Men disse trubadurene, da, de er ledet av min nestleder i historielaget. Han har fått seg en ny sykkel. Viseadministrerende. Så da gir jeg ordet til viseadministrerende kjøp. Kjempe gjennom landet, og han var ydmyk om han var sur. Han trådte varsomt på berg og vidde, og han poritte med store ord. Og ikke veit jeg, men jammen tror jeg, at han var redd for å sette spor. Men spora sto der, og spora sto der, og i dom blømer en samme dag. Alle lier på alle stier, der kan du kjenne hans andedrag. Og ikke veit jeg, men jammen tror jeg, vi ble et varmere folkeslag. Han gjorde slik han med rak i ryggen, han tente lys over gråbeinskveld. Han sang for alle, men helst for unga, og de veit best at en Alf var til. Og ikke trur jeg, nei jammen veit jeg, om han er borte så lever han lett. Og det er jammen denne kvelden her bevis på. Han lever lett, vet du. Og det er jo flott at dere er så fullt av det her. Kjempebra. Liten lydprøve, da pleier jeg å spørre sånn som biskop Per Lønning sa bestandig. Kan dere høre meg der bak? Det er viktig, vet du. Ja, Alf Prøysen, dette var jo Erik Byes hyldest til Alf. Både tekst og melodi av Erik Bye, det var ikke så ofte, men denne har han laget selv. Og denne hyllelsen er jo ikke tilfeldig. Alf Prøysen døde i 1970, og startet sin karriere i 1948. Altså i 22 år holdt han på, og det er helt utrolig hva han utrettet. Han skrev over 500 viser. Han skrev over 700 små noveller, eller stubber som han kalte dem. Noe han sto i Arbeiderblad, lørdagsstubber. Og i år så gjenoppstår disse lørdagsstubbene i Dagsavisen. Så hver lørdag nå, hele året, så er det disse gamle stubbene. Humoristiske til ettertanke. I tillegg så kjenner vi alle til hva han utrettet på så kort tid. Med utallige radioprogrammer for barn og voksne, og TV, og film, og roman, og skuespill, musical, Frost i taklampa, og så videre. I tillegg så opptrådte han hele tiden
Jeg husker da jeg flyttet til Oslo i 1955, det første jeg opplevde var Alf Prøysen på Tivoli på Grønlands Torg. Da sto han med en sånn bu der og sang for unga. Så han sa ja til alt og stilte opp. Og da skal vi prøve å komme gjennom et program. Jeg har sendt rundt et program. Det er cirka 20, ja det er 20 sanger. Nei, ikke bare sanger, det er opplesning også. Og så blir det da antagelig en kaffepause når det passer, antagelig etter en tiende da, får vi se. Og så er det lagt opp til allsang, og da håper jeg dere virkelig stemmer i. For da trekker jeg meg tilbake fra mikken, altså ikke jeg dummer her. Så da... Da er det dere som tar i også. Og vi starter selvfølgelig da med en gang med det, med Jørgen Hattemaker. Den visa lagde Alf Prøysen til Erik Bye. Han nevner ikke Erik spesielt, men det er noe med småkårsfolk kontra rikmannsfolk som er denne her. Melodien er av Bjarne Amdal. Prøysen selv lagde jo veldig, eller lagde ingen melodier, så vidt jeg vet. Han brukte enten en gammel melodi, som det står, eller så knyttet han til seg da veldig mye kjente komponister, som vi følte til, at mye ble ikke bare viser, men det blir slager, vet du. Bjarne Amdal, Robert Nordmann, Christian Hartmann, Johan Øyan, Alf Granner, til og med Åse Kleveland har satt melodi til en Prøysen-vise. Så det er mange flotte melodier. Da har vi det. Ser dere det bak her? Nei. Nei? Så skarpstiller nå, kanskje? Oddbjørn, skal du være med nå og spille? Gjerne det. Kan vi samtidig presentere Oddbjørn Rosendal fra Rælingen Bispo, hvis du kommer litt over. Og så har vi Fred Finsen på bass. Og vi får litt applaus for disse sangene. Sånn, og så tar vi bare ut en... Ganske, og der kanskje, det er nærmest. Har du ledning? Jeg har kort ledning. Kort lite? Ja. Tar jeg ut igjen. Så setter vi inn den nærmest der. Skal vi gå? Som Rolf Kirkevåg sa i gamle dager, kom nærmere. Lys og lydmann er det dårlig med, tror jeg. Er dere klare med det her? Ja. Bra. Ja, først så vil jeg nevne din stilling og din stand. Vi står og sverver hatter i stad og i sin land. Hør veien av den jøgen når skinn av den er stor. Men må det gi oss av noen kan vakne til vår jord. Så kanskje på deg, så slipp din feil på
Så det ikke bare sauer han liksom heter, også griser. Dette også en typisk da, gammel melodi som det ikke en komponist på. Folk like, og griskokken bra.
For hun skal villig glemme du er en Jesus knøl. Men det er jo en betingest du skal få høyde sjøl. Så kan du lære visa og synge den for grisa. Og spør dem kan du svare je fanga på ei fjøl. Så kan du lære visa og synge den for grisa. Og spør dem kan du svare je fanga på ei fjøl.